Da må du gjøre det. Er det et vanntett kamera? Nei. Ser du bakken? Hei. Mathias. Victor, ja. Du er med han? Ja. Ja, han koker i karen. Ja. Jeg bør sånn. Ja. Ja. Hør! Pølser og pinner og setter i gang med å fyre. Sånn at ja, vi åpner posen, og alle kan få litt. Ja, det er bra.